Hei og velkommen til Learn. 1500 læringshistorier fra de beste fremtidstenkerne og skaperne. På learn.tech kan du lytte, se eller lese alt innhold gratis, men registrer deg for å få tilgang til personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer. Hei og velkommen til leksjon nummer to i masterclass om kreative teknologier med Alexander Solbakken fra TRI. Alexander, i leksjon 1 har vi snakket løst og fast om hva kreativ teknologi er. Det jeg kom på nå at jeg egentlig glemt å spørre deg, kanskje mitt første spørsmål, og det er ikke det egentlig en selvmotsigelse? Det er veldig mange som tenker at teknologi, det er liksom det harde, og kreativitet, det er det menneskelige, og det liksom hold dem atskilt, eller? Jeg tenker jo, den barrieren har vi jo brutt for lenge siden, eller i hvert fall disse datadrevne verktøyene som hjelper oss å være kreative, det kan vi jo like, altså hvis vi starter bare med Photoshop da, som vi har hatt i hvert fall snart 20 år, jo verktøy som har vært med å gjøre oss mer kreative, eller gi oss muligheter til å uttrykke oss på måter som vi ikke hadde tidligere. Da. Så jeg vil på ingen måte egentlig si at det noe motstillelse, det heller altså, en slags booster. Da. Kreativitet kan nok oppleves for mange som en sånn her intuitiv prosess, hvor det vanskelig å si liksom, nøyaktig hva som skal til for å ha en god idé eller få til noe, men man kan alltid liksom putte på verktøy ved siden av det, som kan hjelpe å forsterke de her tingene i oss da. For eksempel, sånn som vi har vært inne på tidligere da, ChatGPT, ha noen å liksom, ja, kaste ideer med da. For det jo den andre tingen, altså det å være kreativ alene, ofte veldig vanskelig. Jeg jobber jo, Try er jo et reklambyrå, og når man jobber med liksom reklameideer, kreative prosesser, så sitter man alltid i to stykker. Det finnes ingen å lage reklameideer i Norge alene på et rom. Og det litt sånn, der også kan jo plutselig den her ChatGPT for eksempel fungere litt som den andre personen da, hvis du ikke har den tilgjengelig nødvendigvis da. Du inspirerte meg nå egentlig til å tenke på fotografi. Jeg har vært veldig glad i å ta bilder, alltid. Og har gått fra sånn type filmkamera til digital SLR-kamera etter hvert når det var mulig, og det var en skikkelig boost. Og så har jeg for 2-3 år siden, bare av ren latskap tror jeg, gått over til å ta alle bilder med mobil. Og akkurat nå har jeg fått en fin ny iPhone 14 fra mannen min, som er altså, det beste kamera jeg noen gang har hatt, men det er ikke de beste bildene jeg har tatt. Og det er litt sånn fascinerende, fordi det er et eller annet med at det er masse prosessering, og det er utrolig mye kult du kan gjøre med de bildene der og da, og nattbildene er helt mindblowing, ikke sant? Men øyet mitt, hjernen min, fungerer bedre når jeg ser gjennom en sånn søker. Men der også, altså, den store forskjellen nå på, la oss si, alle disse kameratelefonene, de bruker så å si nesten alle samme sensor i kamera, altså kameraene i seg selv er nesten identiske. Forskjellen er jo den softwaren som ligger inne på disse kameratelefonene våre, da. Hvor iPhone har en filosofi, Samsung har en annen, men noe jeg tror for eksempel for deg da, som er vant til å ta fotografi, som kanskje kan gjøre at du synes det er noe som er litt rart her når du gjør det, er jo fordi blant annet ved bruk av AI så går iPhone gjennom bildet i det du tar det, og liksom endrer litt på lyset, den har et konsept om hva den tror er liksom et fint bilde, så da plutselig har den ja, lyset litt opp på den siden, endrer rett og slett i komposisjonen av bildet. Og for en fotograf som ønsker kontroll, så er det helt forferdelig, men for en sånn mer hobbyfotograf som meg, som bare prøver å ta bilder og håper at de ser fine ut etterpå, så er det knall da. Men jeg tror det som er viktig her også er på en måte respekt for det der skaperverket. Jeg gikk akkurat gjennom noen gamle bilder som fortsatt var tatt med en sånn digital SLR. Og der, liksom, det er så mange fine makroer jeg så på verden i detalj, mens med en telefon nå så knipser jeg bare.
Og dette, det forteller en historie, men den forteller den ikke I dybde, hvis du skjønner hva jeg mener. Ikke sant, ja. Og, det, og der tenker jeg det litt spennende for oss alle sammen som begynner å leke med både ChatGPT for tekst, eller Midjourney for bilder, eller at vi må huske at det et verktøy som vi må gjøre til vårt eget. Nettopp. For det jo det som liksom faren, la oss si iPhone da, nesten alle bilder tatt på en iPhone ser fort like ut da. Det, og det jo det som blir litt noen, det kjedelige her da. Hvis disse teknologiene egentlig bare leder oss alle inn på en og samme sti, og så blir alt vi lager generisk plutselig da, I stedet for unikt. Men du, vi har snakket litt sånn underveis om noen eksempler, men hvis vi hadde prøvd å gå gjennom de hotteste nye kreative verktøyene, teknologier, hvis du skal nevne fem, hva ville du nevne? Altså, jeg tenker vi må jo nesten starte med GPT-3 da, som vi har vært så vidt innom, som gjendrifter ChatGPT, starter der. Der også har du jo åpnet det som heter API, da. Men rett og slett det det betyr at utviklere og andre kan nå lage produkter på toppen av ChatGPT. Så vi kan bruke samme teknologi, betale en liten avgift da, til en organisasjon som heter OpenAI, som driver det, mot at vi da får lov å bruke den tjenesten. Og da kan vi trene den ned på supersnevre ting. Jeg så noen som hadde brukt den på all dataen fra et bilforum, rett og slett for å lage en slags robot som skulle hjelpe deg å finne den perfekte bilen for akkurat deg. Da. Sånn at du kan skrive, jeg har en stor familie, hund og, tre, og bor på fjellet, eller hva enn det er, så skulle den liksom gå igjennom og se hva andre brukere på det forumet har svart. Da. Så det gjør jo rett og slett poenget at du kan nå bygge mange sånne her nye tjenester på toppen av det laget, da, som disse AI-teknologiene. Jeg vil gjerne at noen skal trene en sånn en på oppskrifter som barna mine villige til å spise, og som ikke jeg kjempelei av. Der, ikke sant? Jeg har jo allerede enda en business der, som igjen også, de har gjort det altså så utrolig lett å bygge nye konsepter på det her, og kjempesmart for deres del, for de jo ikke interessert I å lansere 10.000 vis av enkelt små produkter. Det kan de heller la enkeltindivider og utviklere ta risken og utviklingstiden på å gjøre, men de har gjort det superlett, og de har jo sikret at så lenge det skal fungere, så må vi jo da betale denne fien også til OpenAI som driver det. Men Alexander, jeg må spørre deg litt grann om prosessen her. For la oss si jeg en leder for et lite selskap som prøver å lage et medieprodukt innenfor matbransjen. Og jeg ønsker å trene da dette systemet mitt på norske oppskrifter. Jeg ønsker å snakke om sunn meieri og så videre. Hva gjør jeg? Altså, det høres veldig lett ut når du sier det, bare liksom API og finne noen treningsdata og sånt. Men, ja. Må man altså, finne en Alexander? Det akkurat nå, enn så lenge, så må du kanskje ha en med litt teknisk kompetanse I hvert fall. Men den største jobben er for så vidt å samle denne treningsdataen som du inne på, og passe på at den at det god data. Da. Og måten, I hvert fall inn mot hvis du skal trene din egen versjon av ChatGPT, så må du egentlig ha spørsmål, svar, formatert som det. Og det å liksom finne data I den formen kan være litt sånn, kan være litt vanskelig. Det derfor for eksempel denne bilroboten jeg snakket om, da gikk de spesifikt inn på et forum hvor du følger denne, liksom, dette mønstret med spørsmålsvar. Men har du for eksempel, la oss si dette til kundeservice eller noe sånt, så har du jo ofte, du har treningsdata. Det sitter jo mange, og rett og slett får spørsmål og svarer på de hele tiden. Så hvis du kan ta all den dataen og dytte det inn, så har du jo plutselig et kjempesterkt verktøy. Og der det nesten tjenesteforsømmelse for de som har kundeservice som vi avhengig av, og det kan være banker, forsikringsselskap, kommuner, mange andre, som logistikkleverandører, retail-aktører, som fortsatt bruker ganske gamle modeller for disse chatbotene sine, som egentlig ikke skjønner konteksten, og som klarer ikke å svare på
Ja. noe annet enn det de er preprogrammert til å svare på. Nettopp. Altså, den har liksom bare noen 50 spørsmål eller 20 spørsmål som den kan, i stedet for å her kunne man jo lært, altså hånd i hånd med de dyktige folka som ofte sitter på kundeservice i et firma, som svarer på mange, mange flere spørsmål enn de preprogrammerte, og så bare lære underveis hva de gjør. Og for den som da sitter på kundeservice, plutselig få da en slags autocomplete om du vil, eller noen forslag. Den ser hvor du er på vei, den ser spørsmålet, og så trenger du bare som kunderådgiver da, og rett og slett lese over og se, ja, dette er et korrekt svar, eller dette er et bra Ja. svar på spørsmålet. Ja. Eller å, er det den kunden igjen? Ja. Og dette kan jo, altså, en annen teknologi som jeg for så vidt bruker AI om, men som heter Whisper, som det er bare et liksom brandnavn, men den teknologien da, som går på tale til tekst, også kjempespennende teknologi. Der har vi, vet du om Syng, altså disse karaokerommene i Oslo? Der starta vi for så vidt et teknologiselskap sammen med de for et års tid siden. Og det vi gjør der, er å bruke da tale til tekst for å lage karaoke, altså den teksten som går under på karaoke. Perfekt timet til hvor den er i sangen, og så kan vi også da lage dette lydsporet som går bakpå, da, uten at vi må kjøpe de rettighetene noen steder, da. Ja. Men det kan jo også brukes, for eksempel hvis vi går tilbake til en sånn customer service setting, og rett og slett få telefon og så få transkribert dette. Dette gjøres jo litt sånn i dag når du må si bank, eller altså, handler det om sparing eller whatever, men at du i mye større grad kan bare få si, ak forklare akkurat hva problemet er, og så har du en mye sterkere inngang. Ja. Nei, det er det kontekstuelle som jeg syns er så veldig spennende her, at den tilpasser seg, og den lærer, og den blir bedre og bedre. Og så tenker jeg, når jeg tenker nå på YouTube-videoer, der er det ganske lett nå å skru på en funksjon som gjør at den egentlig skriver ut relativt presist. For eksempel, det kunne vi gjort på denne videoen, så skriver den ut, sånn at folk kan da se på det uten lyd på, da, som noen liker å gjøre på tog og sånt. Og det er vel kanskje noe beslektet teknologi? Ja, det er veldig, veldig lik teknologi. Og så er det jo også litt sånn der òg. Vi har testa den på alt mulig av obskure dialekter og låter, ja, fra de fleste steder i landet, men jeg har også sett rapporter igjen som sier at dette er teknologi som ofte funker dårligere på f.eks. minoriteter, som igjen handler om hvordan disse modellene er trent opp, da. Så også en liten ting, jeg ville nok ikke gjort dette til en essensiell del av produktet mitt før jeg var sikker på at det fungerte for absolutt alle, da. Men du, Det her er vil jeg si. Alexander og Silvia challenge nummer to. Etter Ja. at folk har skrevet en Nobelprisen-vinnerbok med ChatGPT, så kan de da trene opp Whisper eller Eleven Labs til å forstå bergensere. Vi trenger å samle nok bergensdata, rett og slett. Så, det hadde vært deilig å kunne få en litt sånn live subtitle under alle bergensere. Men jeg tror at apropos Whisper, ikke sant? Den går da tekst nei, hva var det? Den går speech to text, ikke Yes. sant? Og der er det flere forskjellige verktøy, og det går an å prøve seg litt frem med dem. Og det du gjør, er å mate inn en video, ikke sant? Og så spyr den ut tekst, Ja, egentlig. eller bare en lydfil, eller hva enn du vil, så lenge det er lyd. Du kan jo være, ikke sant, som vi var inne på, det kan være en sang, og så får du ut hva Ja. som synges. Jeg husker det er én ting, det eneste vi ikke fikk det til å funke på, det var death metal. Det klarte vi ikke, der klarte den ikke å skjønne noe som helst, så Det blir for mye 100%. brumming, brøling. Men der må jeg innrømme, der klarer ikke jeg å skjønne noe som helst heller, så Ai, det ai. da Jeg misforstår den musikken på et mye høyere plan, for å være helt ærlig. Men det er også litt interessant i forhold til generativ AI. Hvis vi hadde utfordret noen til å lage skikkelig god death metal med AI, om noen hadde sett forskjellen mellom gutta og maskinen. Ja, Men nei, det er spennende. jeg hadde lyst til å legge til Eleven Labs, da, som da går motsatt vei. Som kan Jeg kan da lese en halvtime med norsk tekst,
og så kan den oversette dette til til hva heter det lyd, og det høres ut som det Silvia som snakker, og så da kan ChatGPT lage en vilkårlig tekst, og så kan Eleven Labs lese det opp med Silvia sine litt feil aksang og litt, litt feil en og ett, kanskje til og med innimellom. Men det ganske fascinerende da, for du kan gå både fra text to speech og speech to text. Mm. Og der også, altså, som denne demon som, nå husker jeg kunne bare google eller Apple, som gjør med for eksempel frisøren da, hvor du rett og slett sier, hei Siri, bestill en frisørtime til meg neste torsdag. Og så ringer telefonen, og da kunne jo i prinsippet den telefonen hørtes ut som Silvia, som da ringer og bruker da et tekst da i bakgrunn til å utføre den oppgaven og bestille en time. Og da kunne også svare på spørsmål underveis. Og hvis den da plutselig trenger hjelp, så må den jo bare si fra, oi, her må ekte Silvia ta over for å svare på noe da. Der blir det sikkert sånn at den ikke bestiller så urealistiske tider som Silvia gjør selv også. Litt sånn andre ting som rører seg her også, altså det vi har vært inne på, ansiktstracking, kjempespennende, for så vidt bare kroppstracking, mennesketracking som helhet. Alle som har brukt Snapchat noen gang, med disse filterne som du får på ansiktet, om det er hunder eller hva det er, bruker jo også AI i bånd, for at rett og slett de har trent opp en AI til å kjenne igjen hvor alle disse punktene er på ansiktet vårt da. Som gjør at den kan plassere øynene der øynene skal være, og så videre, og så videre. Så det er jo masse uoppdaget muligheter også. Håndtracking, utrolig spennende. Det startet med, altså, der jobber vi med et prosjekt nå faktisk i Try, opp mot Døveforbundet, hvor vi da prøver å lære en AI til å kjenne igjen norsk tegnspråk. Sånn at om jeg satt og gjorde tegnspråk på kamera her, så ville det forhåpentligvis kommet en sånn live subtitle. Men også kunne jeg skjønner ingenting, Alexander, må øve mer. Ja. Men på andre siden da, kunne lage et produkt hvor jeg kan sitte foran en datamaskin uten å måtte ha en lærer, og rett og slett trene på tegnspråk og få feedback, feedback her da. Hvilke tegn er det jeg gjør? Hva er det jeg gjør feil? Rett og slett sånn free tutoring på det, uten at måtte ha en lærer til stede. Og da også kunne koble dette på en eller annen form for gamification, eller noe som kan gjøre det spennende for den som sitter og lærer det. Utrolig kul tanke, synes jeg da. Men jeg det ligger muligheter her. Dette er en veldig sånn fin kombinasjon, hvor du da kunne hatt, altså skanna hendene dine, ikke sant? Og litt tracking, hvordan du beveger deg og hva er dine vanlige mønstre, og så går det an å etter hvert oversette det du sier, til tekst, som så da på en måte har magiske hendene til Alexander, som gjør akkurat de riktige greiene, til du har lært deg. Så dette vil jo gå begge veier. Nettopp. Men ja, så det ligger jo massevis av muligheter i denne type AI-dreven tracking-teknologi også da. På kroppstracking, håndtracking, ansiktstracking, altså som gir oss nye muligheter å kunne interagere med den datamaskinen. Vi er jo veldig vant til å bruke hendene på alt, da, som det er touch eller med tastatur og mus, men det er ingen grunn til at vi ikke kan gjøre det. Altså, eye-tracking er jo en teknologi som har blitt brukt av funksjonsnedsatt lenge for å styre datamaskiner og så videre. Så det ligger mye potensial her da, i hvordan vi interagerer med maskinen. Du, kan ikke du si 2-3 ord om VR, AR og XR? For nå fikk du meg til å tenke også litt. Jeg har lest at i biler så skal vi etter hvert ha teknologi som tracker ansiktet vårt, og kan lese av for eksempel når vi begynner å bli for trøtte, og advarer oss mot dette her, og at bil kommer til å være en liten sånn helselaboratorium også. Men det er masse muligheter som ligger også i å gjøre disse skjermene på bilen mye mer brukbare, og så flytte den iPaden opp foran deg, men også, hva er VR og hvor kommer det inn her? Ja. Du nevnte jo XR også, som egentlig er på en måte, hva man skal si, det litt nye begrepet da. Det betyr jo egentlig extended reality. Og under det så ligger det jo da at vi tar vår egen, altså det ligger to teknologier egentlig under der. VR, som mange kjenner, det er disse brillene du putter på, og så går du i en
annen verden. Du ser ingenting av det rundt deg, du går et annet sted på en måte. Og så har du AR, augmented reality. Det kan være alt fra de Snapchat-linsene vi snakket om i sted. Du tar virkeligheten, og så endrer du noe. For eksempel med de hundeørene. Men det kan også være at du har på deg et par med briller, og så putter vi noe på toppen av det du ser ut av. Og det er jo litt sånn en variant av det, det man har begynt å se hvis du, når du kjører bil for eksempel, da, og du har det her heads-up-displayet som det heter, HUD, hvor det står for eksempel en hastighet bare, vanligvis hastigheten på hvor fort bilen kjører. Dette er jo en slags svak start på det som er sikkert fremtiden til AR, hvor vi, de som husker Google Glass da, kanskje det er noe som kan komme fremover da. Men ja, XR, det handler jo da om begge disse teknologiene, og litt beslektet i det er jo det begrepet som heter metavers, som også er på en måte det å skape digitale verdener som er på en måte linket opp til virkeligheten da. Kan ikke du snakke litt om det? For Alexander, jeg følger med på et par sånne nyhetsbrev fra Silicon Valley som var kjempemorsomme, og de hadde en sånn poll på slutten av året, hvilke buzzwords gikk mest opp, og hvilke gikk mest ned, og den som gikk mest opp, en av dem var ChatGPT, en av de som gikk mest ned var Metaverse. Jeg tror det er feil på resten, jeg tror det er blir svært, men fortell. Ja. Altså, Metaverse eksploderte jo i interesse på starten av fjoråret, mye fordi Facebook gikk jo inn og rett og slett bytta navn til Meta. Meta. Og sier da at de skaper, vi skiller på det Metaverse med stor M, det er noe da merkevaren Metaverse eid av Meta, Facebook, og så har du konseptet Metaverset, liten M, ikke eid av noen, en tanke som for så vidt har funnes lenge. Om du tar, jeg vet ikke om det er mange som husker Second Life, en opplevelse på nett som kom for lenge, lenge siden. Allerede på en måte starten på det vi kan kalle et metavers. Fordi det er på en måte tre ting du må ha der. Det må være det vi kaller for persistent, altså det som skjer i dette digitale universet må ha en eller annen effekt. Hvis du endrer noe, så er det endret. Hvis du får noe, så eier du den tingen til du gir den fra deg. Så det er ikke som disse gamle spillene hvor du trykker på reset, og så er det tilbake til start på en måte. Det må være sosialt, altså at vi kan møtes der sammen, og du kan gå inn i denne digitale verden. Og så må det jo da være digitalt, enkelt og greit. Og det er jo en relativt løs definisjon, men for eksempel den plattformen som Meta da, nå utvikler, Horizon Worlds, så prøver de jo rett og slett å bygge en hel digital verden, hvor du skal kunne sitte og ha alt fra liksom, møter, vi skulle kunne sitte inne der og spilt inn en podcast og sett hverandre rundt bordet, til å bare spille golf eller ha det gøy. Altså, tanken er rett og slett å skape en digital verden som vi kan interagere med, om det er via mobiltelefon, gjennom VR-briller, AR-briller, men at den er på en måte, vi har denne digitale verden som vi er linket til. Og når det gjelder AR, så har jeg lest om kjempefine prosjekter, blant annet i Norge, som skal lage Oslo fra 1600-tallet, hvor du da kan ta på deg, jeg tror det fungerer faktisk, det er en app, og du kan gjøre det på mobiltelefonen din, i nærheten av gamle byen, tror jeg. Hvor du kan se hvordan den havna så ut på en novemberdag for 500 år siden, eller noe sånt nå. Og det er ganske fascinerende, hvor du da peker, ikke sant? Og her var det... Der kom skip, og der var det... Jeg vet ikke, der tørka vi fisk og sånt. Ja, nei, altså, jeg har lenge hatt lyst til å prøve å få til et eller annet true crime, for eksempel, hvor du kan gå igjennom følge en eller annen krim eller et eller annet handling gjennom for eksempel Oslo eller et annet sted, og rett og slett se, få litt sånn visuelle hjelpemidler underveis da, med for eksempel AR da. For det er jo en utrolig kul måte å fortelle en historie på, hvor du kan vise virkeligheten, men endre eller legge til noe som vi ikke kan se der til vanlig da.
Jeg kunne tenke meg å ha noe sånt nå, men da med kanskje... tenk om DNT lagde noe sånt nå, med gode norske folkehistorier, som du da kan kanskje oppleve mens du ute i Jotunheimen. Det ville vært morsomt for barna, en slags kombinasjon av Pokémon og folkehistorier med litt VR-svung eller AR-svung. Absolutt. Og seg, og, Nei, det bare fullført. Altså, jeg tror... Men dette kunne man også anvendt rett og slett på arbeidsplass, ikke sant? Med å samle virtuelle team, men også gå og finne folk som kan noe. Vi har lekt mye, vi har vært nylig i Budapest, og da brukte vi Google Maps sin kamerafunksjon, eller AR-funksjon, og det disse her store piler som viser deg på veien hvor du skal gå. Du blir helt fortapt i det, altså du ser ikke opp lenger. Nei, og Google Translate som vi var inne på, altså at du rett og slett bare peker kameraet ditt på et meny, på en meny eller et skilt eller hva det er, og så endrer den bare teksten på det du faktisk peker det på da. Så ser du på et veiskilt eller hva enn det er, så plutselig står du på norsk da, i stedet for på polsk. Det brukte jeg også når jeg var i Warszawa her for noen uker siden, og det funker jo utrolig, utrolig bra. Så, og kanskje enda nyttigere når du i Japan, eller noen steder hvor det virkelig hjelper med skilt og tegn. Nettopp, nettopp. Så der også er det jo masse muligheter innenfor, altså se for deg et lager og kunne ha noen AR-briller på, for eksempel, og rett og slett bare alltid finne det du leter etter. Du kan få en instruksjon, gå dit, ta til høyre og opp på den hylla, så ligger det du leter etter. Du, har dette her noe med robottøyer å gjøre? Kan man tenke seg noen koblinger der? Det er jo absolutt det, fordi det som ligger i bånd her er jo litt som vi var inne på når jeg snakket om ansiktstracking og det å liksom tracke mennesker. Det for å drive disse robotene så er vi avhengig av å egentlig gjøre det samme, men bare forstå absolutt alt. Og det handler om å skjønne hvor du kan kjøre, hvor du kan bevege deg, hva slags høyde det er på obstacles da. Så AI-teknologi ligger jo i bunnen for alle disse tingene. Litt sånn som selvkjørende biler og sånt, så er vi avhengig av å rett og slett lage en datamaskin som kan bruke øynene sånn som oss og forstå den verden rundt seg på en nesten tredimensional måte. Da. Så det mye av denne teken gjør er jo rett og slett å ta 2D-bilder og så omgjøre det til en 3D-modell rundt seg. Så en robot, det ikke nødvendigvis bare en greie som setter sammen en bil i Toyota-fabrikk eller en Stabstid-drone som vasker noen ledninger, men det kan godt være, også det en selvkjørende bil, og etter hvert ganske mange verktøy vi har i husene våre også, ikke sant? Så er det jo disse, du får jo, altså jeg har jo sett litt, hvis du har sett det som kommer fra Boston Dynamics, de lager jo på en måte mer, hva skal man si, generelle roboter også, som er ment for å kunne utføre de fleste type oppgaver som mennesker kan gjøre da, uten at det, når vi snakker om en robot som bygger biler, så er det en litt sånn hyperspesialisert robot som stort sett utfører noen få oppgaver, mens disse nye robotene prøver jo rett og slett å erstatte hendene våre på en måte da, hvor de skal kunne egentlig gjøre alt. Og jeg har lyst til å gi et eksempel hvor det fungerer fantastisk bra, og et hvor det ikke fungerer så bra. Så der det fungerer veldig bra, tenker jeg, er for eksempel, altså for det første så kan det brukes i krig og i kamp. Disse hundene til Boston Dynamics kan jo gå og finne noen miner, eller gjøre andre ting da, eller rekognosere i en litt mindre utgave eller mye annet. Men jeg har også hørt at Sunnås sykehus, de har kjøpt 3 store fysioteraperoboter. Ja. Og det er veldig spennende, fordi da kan en fysioterapeut komme gjennom 3 ganger så mange pasienter. For du får akkurat den støtten du trenger, og den tilpasser seg veldig kroppen din, og så gjør du de øvelsene som man ellers ville fått da støtte av en fysioterapeut av. Og folk liker det, og dette kan kombineres i tillegg med litt gamification, hvor du da skal konkurrere med personen ved siden av, så til slutt så får du overtrente folk i rehabilitering. Det eksempelet som ikke funker så bra, det tror jeg har sett nå flere store norske selskaper som har kjøpt seg en sånn hund fra Boston Dynamics.
Og de bruker den ikke til noen ting. Og det er akkurat det samme med denne her lille, søte roboten. Jeg har glemt navnet, men den der som serverer godteri. På en måte som kan lage ansiktsuttrykk med 2-3 streker. Ja. Men den gjør jo aldri noen ting annet enn å svare på ett spørsmål og gå vekk fra scenen igjen. Så jeg tror at vi har vært litt lite kreative i å bruke dem. Absolutt. Altså... Det, jeg tror vi bare har skrapt liksom overflaten nå. Vi, man har jo stort sett bare tenkt, og det er litt sånn typisk tror jeg, for mennesker, og man tenker, hva er det mennesker gjør? Ok, kan vi få en robot til å gjøre det samme? Og det er jo litt å, i måten vi har trent disse AI-verktøyene nå, de prøver jo bare å emulere det samme som mennesker gjør. Da. Så er det jo veldig spennende å tenke på, prøve å gå litt sånn utenfor for den sfæren og prøve å tenke videre. For det, og det er et kjempeviktig poeng. Jeg tror at de kommer til å være nyttige på måter som ikke vi helt kan se for oss ennå. Mm. På samme måte som disse mobiltelefonene våre, det startet egentlig med et helt annet behov. Ja. Ikke sant? Og så fant vi nye behov når vi så mulighetsrommet til teknologien. Ja, ja. Ingen av oss tenkte at SMS blir så stort. Og på basis av den etter hvert også alle disse... egentlig det vi bruker til kommunikasjon i dag. Ja, jeg så inn i den her tids, du får en sånn liste over hvilke apper du bruker mest tid på, og der måtte jeg faktisk le, for nederst av alle så var selve den telefonappen, altså der du ringer, det var liksom en av de jeg har brukt aller minst, så det som du sier... Hva bruker du mest? Du, det er nok... Google Maps? Det går, YouTube, tror jeg. Jeg sitter utrolig YouTube. Mye på YouTube. Det har tatt over TV for meg, rett og slett. Det er litt interessant. Jeg tror jeg bruker litt tid på Duolingo, men det er bare fordi akkurat nå så skal jeg liksom, det er der jeg er for tiden. Og så er det et par spill som jeg spiller parallelt mens jeg lytter til Audible. Mm. Audible har fått meg til å lese bøker igjen, men på grunn av hyperaktiviteten min så klarer jeg ikke å fokusere bare på en bok. Mm. Men hvis jeg spiller et eller annet sånt brettspill av type Farm Hero, så er hjernen min i boka. Mm. Og det er jo altså, liksom, det er en ny måte å jobbe på og lese på. Ja, det, men det her er jo en slags trend. Altså, når du ser for TikTok, har du, så har jeg merket altså, i de siste, så har du gjerne 3 videoer som går på samme tid, gjerne med liksom, noen som sitter og spiller et spill. Altså, du har liksom... i tillegg da til denne lyden og det som skjer i hovedvideoen. Så det, liksom, det virker nesten som en trend at man tar inn flere og flere medieuttrykk samtidig. Altså når jeg ser min lillesøster, så uansett når vi ser på TV sammen, så sitter hun opp på mobilen og klarer liksom, hun klarer på et eller annet vis å gjøre begge delene, virker det som. Det gjør ikke jeg. Så... Nei, ikke jeg heller, og dette er et sånt krangletema med neste generasjon. Jeg vil ha dem her, ikke sant? Sier jeg, men mamma, slapp av, jeg er med, ikke sant? Ja. Så bare sånn avslutningsvis da, vi snakket om at disse her, vi snakket mye om generative teknologier, og der snakket vi om blant annet ChatGPT, som er da på tekst, vi snakket om Midjourney, som er på bilder, vi snakket om sånne ting som 11 Labs, som kan gjøre det samme på da tekst, eller språk, lyd. Jeg vet ikke hva man bruker hvis man skal få noe til å generere kul musikk, men jeg vet ikke om du har noen eksempler up your sleeve. Google har nylig lansert noen demoer der. Nå husker jeg ikke i farta hva de heter så klart, men utrolig kule eksempler på hvordan de rett og slett en ny måte å prompte musikk på. Da. Så da kan du for eksempel, det kan både være altså, ta denne lydfilen og gjøre det om til plystring eller a cappella eller hva som helst. Men nå rett og slett å bare skrive en prompt sånn som vi er vant til fra de andre AI-verktøyene og få ut denne lydfilen. Nå minner du meg på at Google har også denne Deep Dream, hvor den kan kombinere bilder på en veldig spennende måte, og den her også noe hvor du kan, som du sier, bare tegne noen skisser, og så tegner den ferdig saken for deg. Mm. Så den er sånn tegnefunksjon som jeg ikke lenger husker hva heter. Og så har vi snakket da om Whisper også, som er en teknologi da, som da tracker, fanger og gir tilbake, og der kan det være masse andre type ting, også Whisper tar lyd.
Ja, stemmer. Og så finnes det jo, det finnes en haug av AI-modeller her til egentlig tracking av snø, det aller meste. Altså objekt-tracking, som kan kjenne igjen at oi, nå er det en kaffekopp i bildet, den er her, og så er det en mann der. Du har jo til og med liksom ansiktstracking, sentimentanalyse, det som kan si at her er det en glad mann med en kaffekopp, så ja, det ligger nesten alle former for digitale data nå, så finnes det nesten en eller annen AI-algoritme for tolke den dataen. Og denne teknologien treffer vi veldig mye i Teslaer og så videre, men de kommer vi til å treffe mer og mer i butikker, på sportsarenaer, hos lege kanskje til og med. Altså, det er jo et annet verktøy som heter Clearview AI, som blant annet brukes av etterretning og grenseoverganger, som igjen er trent opp på, jeg tror det er 10 milliarder ansiktsbilder, som alle er knytta opp til en identitet, da. Så i snitt så har de vel 2 bilder da, av alle, men gjerne mange, mange flere. Og det den rett og slett gjør, er at den kan ta et bilde av meg, her, et bilde som aldri er sett før på internett eller noe lignende. Og så går den gjennom alle de og sier 'Dette tror jeg er Alexander.' Litt sånn CSI-aktig. Og dette brukes jo av Jeg så et case på de, fra de hvor de viser at de bruker dette blant annet igjen i krigen i Ukraina for å identifisere falne soldater på begge sider, da. Så bare som et Og sånt kunne tips hvis også noen har lyst til å brukes egentlig for å hjelpe folk. Også et av store politiske problemer, menneskerettsproblemer vi har i verden, det er at det er fortsatt, tror jeg, 1 milliard mennesker uten identitet, da. Let alone digital identitet. Men i teorien så kunne vi gitt en digital ID til absolutt alle. Og det blir jo altså det blir vanskeligere og vanskeligere å på en måte ikke ha en identitet etter hvert òg med sånne verktøy. Rett og slett, har du funnet et eller annet sted på internett som snart de fleste har, så finnes du på en måte der for alltid, da. Ja. Og så snakket vi litt om metaverse, som da er Det gjorde vi, ja. overgangen til dette her, ikke ett digitalt verden, men mange digitale verdener som vi da kjenner til fra spill, blant annet. Og spørsmålet er, blir det stort, eller blir det en flopp? Men jeg tror vi bare ikke har funnet ennå helt hva vi skal med det. Nei, og så tror jeg mye av dette har jo hvilt på VR, eller det har jo vært veldig liksom fokuset til Meta, Facebook, når de gikk inn i det, naturlig nok. Og de kjøpte jo dette firmaet som het Oculus for en tid tilbake. Dette store, store VR-selskap som har på en måte revolusjonert VR som produkt, da. Og de òg virker jo som meg, for meg nå, som har gitt opp litt det at dette skal være noe som sitter hjemme i hvert et hjem enn så lenge. Nå har de gått mer mot det som heter liksom proffmarkedet, da. Så det siste VR-headsetet de lanserte nå, det er jo et VR-AR-headset som koster rundt en 20 000, og som er mynta på hva skal man si, kreativ industri, da. Så for eksempel reklame, designere kunne putte disse brillene på en som for eksempel sitter og designer et fysisk objekt, da, og la de prototype ut til lufta, da. Jeg har vært borti det med arkitekter, og så har jeg vært borti det også med Sopra Steria, som lagde et sånt blant annet modell av hjertet, som da kirurgene kunne manipulere i VR sammen, hvis det er diskusjoner eller analyser de skulle, eller åpne opp eller. Ikke sant? Og der tror jeg vi bare har så vidt skrapt overflaten på de mulighetene. Vi mennesker er jo utrolig visuelle, og det å kunne se ting fra i 3D, kunne liksom manipulere de fritt versus å se på disse flate røntgenbildene, da, så klart det er en enorm fordel. Men nå bare når vi, ja, hvis vi sitter på hvert vårt kontor og skal prøve å designe en bolig, og i stedet for å se på statiske bilder og begge kunne oppleve den i 3D sammen, kjempefordel, så klart. Så Jeg trenger sånne AR-briller som viser meg min egen bolig helt ryddig. Det kunne vært noe. Også i tillegg får du inn den her bergensertekstinga under, så har vi Så har vi Men jeg har lyst til å legge til en siste tanke rundt VR. Jeg har vært nedlatende og avvisende overfor VR altfor lenge. Liker ordentlige filmer, jeg liker sort-hvite filmer. Jeg tenker at Citizen Kane og liksom Ran fra Kurosawa, det er fortsatt liksom
toppen. Ja. Og var helt sånn, sånn. Når 3D kom, og når VR kom. Og når... Men så snakket jeg med igjen disse flinke folkene på Sunnås, og så sier de at bytter du ut forbrenningsbandasje på folk, og putter dem inn i et virtuelt isbad, så den subjektive smerteopplevelsen halvert. Yes. Så jeg kan ikke bare velge det bort. Jeg tror at dette her noe som har kommet inn i livene våre. Og så testet jeg litt grann noe som heter Google Tilt Brush. Og det sånn, ikke sant, tegne i rommet rundt deg med briller på. Og teknologen i meg forstår rasjonelt at tegningen foregår bare i briller. Ja, bare for deg, ja. Ikke sant? Ja. Og dette prøvde jeg i et stort hall første gang. Mm. Og inn noe sånt, altså under ett minutt, Alexander, har jeg gitt meg selv et klaustrofobianfall. Fordi du for jeg har malt med sånn rullekost og malt meg selv i et virtuelt hjørne. Ja. Og jeg tror at før vi har lekt med teknologiene, VR eller ChatGPT eller hva som helst, så skjønner vi ikke hvor villig hjernen vår er til å jobbe med dette her. Mm. Og hvor godt og riktig og viktig det kommer til å være, om ikke for oss, så for neste generasjon. Og det er jo altså enorme terapeutiske muligheter i for eksempel VR og R, som du var inne på både med dette med isbad, men også har jeg sett eksempler på hvordan dette brukes på folk med angstlidelser, sosial angst for eksempel, og rett og slett kunne sette folk litt i sosiale situasjoner som kunne vært angstløsende, men hvor de da har alltid mulighet til å ta av brillene. Folk som snakker bergensisk. Ja. Men det noe deilig med å vite at i den situasjonen så kan du alltid ta av brillene, og så du ferdig. Da. Så det å liksom kunne eksponeres for noe som føles veldig ekte, altså når jeg spiller VR-spill og så videre, det kjennes jo ekte i det man er inne i det, og så heldigvis godt å komme ut hvis det skulle bli for overveldende da. Veldig spennende. Vi har gått gjennom en del konkrete eksempler. Mitt spørsmål før vi avslutter den er, hvordan finner folk ut mot hva det, akkurat hva det heter? Er det bare å google? Jeg tenker noen gode steder å starte, som er veldig, hva skal jeg si, pedagogiske. OpenAI er jo dette selskapet som blant annet driver ChatGPT. De har jo en rekke produkter, blant annet også et bildegenereringsprogram som heter DALL-E 2, som kanskje Midjourney kan være litt knotete å komme i gang med, hvis man ikke har brukt Discord eller veldig teknisk å si, mens ja, OpenAI, veldig, veldig fin plass å starte med både tekstgenerering, bildegenerering, speech-to-text, de har mange verktøy. Og så når det kommer til VR og AR, så tror jeg, selv om det plage meg, altså hele det metavers, jeg liker jo ikke hvordan meta, jeg prøvde å liksom kjøpe opp begrepet metaverset, men jeg tror nok også, er man interessert i metaverset VR, AR, så er nok det en ganske god ressurs å titte på akkurat nå da. Veldig gøy. Tusen takk for en god prat så langt. Vi møtes om et lite øyeblikk for å snakke om verktøyskassa. Takk for at du lærte med Learn. Husk at du må registrere deg på learn.tech for å få personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer.